Det er bare en ting å gjøre, altså. Det er glede seg. Og jeg gleder meg masse. Endelig fullt hus. Det jo høydepunkt hver sommer. Kan du bli kjempeglad? Se på Stjernerevyen. På Megastas. Det jo Humphrey-revyen. De profesjonelle hele gjengen. Vi gleder oss til Jonas tilbake. Revyen, den for meg en ganske viktig del av sjela. Jeg håper det fullt blir fullt her også. Og Vedum er best her, altså. Det var det. Uten tvil. Hva synes du om forestillingen? Kjempebra. Alt var bra. Fantastisk. Knall. Kjempebra. Bra. Det anbefales. Merise var veldig bra. Helt til forventningene. Og det vi vil ha. Eller hva er vårt beste dag? Jeg er helsøstra di, halvsøstra hans og mor hennar. Ja. Det må jo være Sugmund Groven. Kjempestemning i salen, og de leverer jo hver gang. Det var alt. Kan ikke skille ut noen ting. Hva slags terningkast gir du i kveld? Seks. Ja, det seks. Det blir seks. Helt klart. Veldig lett da. Supergøy. Og det nydelig med full sal. Bli med og skape sommerbyen Hønefoss. Kom på revy! Hva er det for noe?